Vi har Dag Martin Mikkelsen her under dag 2B. Hur går det för dig Dag? Akkurat på slutten nå så hentet jeg litt chips. Jeg var nede i 20.000 etter å ha begynt med 80.000. Egentlig spilt tight hele dag og tapte en kongepar mot S4 til re-raise and pre-flop. Floppa lorry flush dag og bommet på de. Så egentlig spilt tight, fått truffet floppen, men ikke stått til bunns. Hvor mye har du nå, sa du? 35-36.000, ja. Så jeg overlever jo. Du overlever, ja. Hva tycker du? Har du bra motstand på bordet, tycker du? Ja, det blir gøy god spiller på. Jeg er fornøyd med bordet, sånn sett. Så ja. Jeg synes det er veldig mange gode spillere. Ja, ja. Så lenge du har chips, har du sjansen. Ja. Ja, du ses senere med lite mer chips da. Forhåpentligvis. Takk, takk.